etter for en tullball da. Er det Daniel Sebastian som krever arbeidsro nok igjen? Altså, jeg tror ikke han helt har forståelse for hvordan dette fungerer I publikum på Norges Wrestlingforbunds kamper får lov til å si og gjøre akkurat hva de vil. Det eneste de ikke får lov til å gjøre å delta I kampene fordi da... Ja. Nei, det ikke tennis eller sjakk vi ikke bare aksepterer vi, men vi oppholder også til et høyt aktivitetsnivå med kampen. Absolutt. Vi har lov til å ta på vil. Selv rekommendert. Ja, der var en styrkedel som grunnkøtte ikke kunne ta på. Ikke nok med at han vant, han skulle bare vise. Jeg kan strekke deg litt lenger også, jeg. Han så ut som en liten Laban Seiman I hjørnet. Hvorfor han prøver seg på dette en gang, Argon? Nei, jeg tror Argon må finne på en ny taktikk. Sånn det. Kanskje få litt tempo eller noe sånt nå, for Grom stor og sterk. Ja, det kanskje går å lokke opp med Grom og prøve å runde en slags styrke og konkurranse. Altså. Det går ikke, Argon. Jeg tror faktisk ikke Grom kan vinne selv om han står på kne, altså. Ja, Ikke noe problem for Grom. Oi! Sånn ja, kaster han over hele ringen. En styrkedemonstrasjon. Nei! Det her var ikke på han til Grom. Det Knoke som ble tagget inn, og det han som den gyldige personen. Og double flapjack. De reverserte to ganger. Det ikke så helt som ikke Nico hadde hopp på. Greit at han var overrasket. Men som sagt, Knoke den som I ringen nå. Og det Daniel Sebastian som får den og går helt rundt faktisk. Samkjørte og gode Grom-Knoke der. Ja. Det en skikkelig pannekakke. Det en Grom-Knoke sandwich. Ja, det det der til. Og en elbow drop der. Ja, det ikke mye som minner om mulige norgesmestre det her, altså. Nei, ikke han på matta I hvert fall. Nei. Men Grom ser ikke ut til å svette en gang, altså. Men spørsmålet lurer, vi har sett Daniel Kvagne rundt på matta og litt av begøyer før og lykke av å stukke av med seieren. Jo da. Så mye av det nok bare et spill for gallerien. Her I gang med en serie med slag og spark mot Gravalid, som fanget I feil hjørne bak kvinnens linje på seieren. Med en støvel mot halsen. Ikke best I situasjonen, og det en ny støvel som leveres denne gangen av Argon. Ja. Dommer Jonas teller. Oi, hva skjer der? Men sinket. Og en krossvar, og en tag, og nå Argon. Og vi ser hva Argon Knoke har på lur. Og det en. Og... Ja, det var det han så syns at Jonas hadde signalisert en advarsel til Recognito tidligere. Gis ikke mer enn to advarsler. Ok. Gis altså ikke mer enn to advarsler, så du ute av turneringen, og begge to fikk hver sin sånn på rappen her nå. Argon I en dårlig posisjon. Eller... Det så jo ut som om Argon skulle prøve å være motvekt, men det
Og bare å endre taktikk for Knoke. Det var kompakt og nydelig DDT, vil jeg si. Cradle DDT, som heter på fagspråket, men nå synes jeg det ikke skjer mye av dette her. Jonas har nok året til meg, og Daniel snikker til en skarp albue. Som Jonas ikke fikk med seg noe av. Så her, ja. En Sigiri feller Knoke, men han nok klar med grunn til at det skal... Arman tagger inn Daniel. Oi. Hva skjer nå? Hva skjer her nå? Knoke sint. Daniel ser redd ut. Hva skjer her nå? Oi! Og når Jonas avledet. Grom prøver å advare, men Jonas med. Åh, den albuedroppen, den var der. Og følger opp med en kinnlopp. Nå det Daniel som har Knoke. Og han tror så til de grader og det. Føler dere at Jonas ikke får med seg alt I denne kampen her? Han får for eksempel nå ikke med meg at Daniel kveler Knoke med beinet. Daniel en slu fyr. Ja, nå det Knoke som feil side av ringen. Og får smake Daniels harde høyre hånd. En dobbelt suplex på gang. Og Knoke går rett I matta. Argon går ned I pinn. Der kommer Martin. For Knoke hisser seg opp. Knoke sint nå. Skalle fra Knoke. Og Argon I feil hjørne. Ja, vi ser en tendens her. Og det jo klassisk til psykologi. Ta utsanger og hold I ditt eget hjørne. Bytt ofte og fort. Og ikke la han bytte med sin partner. Og Grom kommer. Oh! Daniel slammes på toppen av Argon. Og nå da. Det hadde sikkert vært kjempebra, men det gikk litt sakte, så det ble et tungt løft. Men enda tyngre det nok å få Grom over seg der de to I ringen lå. Oi, her ser vi ryggen på noen som ikke skal være med I denne kampen. Da Grom faktisk tidligere manager Siggy og hans nye kompana I hirden, de som ikke lar utmeningen, hva gjør de her? Så det ikke noe diskusjonsforum dette her. Ja, det helt vanvittig. Gromknoke gadd ikke vente mer på hvem som skulle gjøre hva og si og mene hva de ville. Gromknoke vet at for å komme til finalen så må du vinne. Da det ikke greit å bare ta ut hele gjengen. Ja da. Mindre prat, mer den. Helt utrolig. Så det var bare akkurat på håret at Grom kom frem, men det gjorde han. Hva skal Sven Bergnod? Han har ingenting der oppe å gjøre. Oi! Oi! Black Hole Slam fra Knoke, men det blir bare to. Det ble 2,5, men det fortsatt holder ikke. Sven Berg ved ringkanten og holder frem en stor... Ja! Tosk. Og overrasket av Daniel. Nummer 2. Tror du Knoke ville brukt stolen? Nei, kanskje Knoke ville brukt stolen. Nei, det tror jeg ikke. Nei. Åh, Knoke gikk rett I pannebrasken. Og så kommer på Arvidsotten. Opp på skuldrene til Gravely. Neckbreaker på knu, der står Argon med superkick. Full kaos, alle I ringen nå. Dette her. Og hvem som lovlig ikke. Få
får håpe Dommer Jonas har fått med seg noe Falcon Arrow på Knoke Knoke I matta Grom oppe så vidt, så hva gjør Grom? Grom kaster seg ut Sparker ned Argon Men I ringen der ligger Knoke på ryggen Oi, oi, oi Det Daniel og Vekon Mikkelsson tar med seg en seier her Og selv om Hirden ikke var direkte involvert, så var han nok en klar distraherende faktor. Definitivt. Og her går han ut langrep. Kommer Sven Berg faktisk, og Sandheim. Oi, slice spread nummer 2. Og en chokeslam fra Sandheim, her har man vært av Garmstølen. Ja, Hirden har begynt å sette sine spor på denne turneringen, til tross for at de ikke deltar. Og vi vet jo alle denne historien om Siggy som den slu agenten som begynte sin karriere med å få lov til å styre med Gromknoke, men altså svek dem kort tid etter til fordel for å være med I denne Hirden. Da lyktes altså ikke for Gromknoke I år heller. Og det Recognito som går til finalen, hvor vi også finner Victor Dahle og laget Hannibal og Erik Isaksen.